Vi befinner oss en grytidlig morgen. Vi er i Harstad. Det er nyss før hurtigbåten til Tromsø skal gå. Kai Firmann har nettopp løsset på den ene tampen. Bare baktampen igjen som holder lukket til kaja. Rundt kaiskuret, to i Harstad, der kommer det to mennesker. Og enhver kan se at det har vært en uhyre fuktig natt. De er da noe lettere tilsjaska av både det ene og det andre. Den fremste som har en sånn cirka 20-30 meters forsprang på bakerste mann, han sleper på en svær diger koffert. Og med det samme siste tampen forsvinner på havet. Da klarer han med kofferten med triumferende skrik, for han først kofferten ombord. Og hiver seg da, får tak i rekka, slår seg nesten i hjel, blodnas og forlørva, blir han da redda opp på båten, hvor han med triumferende skrik bakerst på båten vinker til denne karen som ikke er nådd der. Som står da helt forlørva der på kaikanten, og så siger han i knæ, og så begynner han å flire. Flire, han flirer og er helt oppløst i dag. Og da er det at han kaifemann synes at han bør nesten snakke til kroppen for å se om det kan være noe gærent her. Og han går da bort og sier da at, unnskyld, sa han, ikke at det skjedde meg, sa han. Skjedde ikke meg. Nei, det er så fyrt, og da kunne jo alle høre at han kav Tromsø dialekt. Nei, bare spør. Ja, er det noe flere, sa han, at du ikke nådde båten? Og da er det han der... Busken er, han sier, flyre kjær. Jeg har bare vært på besøk i Harstad, sa han, og hos kompisen min. Vi tok oss noen trammer, og han skulle jo bare følge meg på kaja.